Hallo, Strap her, velkommen til en ny video på min kanal, og i dag skal vi da gå gjennom, som dere ser i titlen, hvordan fotball er om 10 år. Og akkurat hjelpemiddel til å finne ut av dette er da Football Manager, som dere ser på skjermen, spiller, jeg vet ikke om dere spiller det selv, jeg anbefaler i hvert fall på det sterkeste, for det er veldig, der du kan lage egne taktikker, du kan sette opp treninger og alt sånt for å utvikle spillere og for å få det best mulig laget. Det jeg da har gjort er å simulere 10 år frem i tid. Det står, som dere ser helt oppe i høyre hjørne, så står det 31. januar 2029. Og når jeg spiller dette inn, så er det da 30. januar 2019. Så vi går altså 10 år og en dag frem i 10. Det jeg da tenker å gjøre er egentlig bare å se hvem som har vunnet de forskjellige ligaene, hvem som har vunnet Champions League, VM og sånn, de 10 siste årene. Rett inn og søker på Premier League, der vi går på tidligere vinnere. Så altså det året dere... Da jeg begynte denne her på, blir det 2018-2019, der dere ser at Manchester City vant foran Arsenal og Tottenham. I 2019 så vant Liverpool foran City og Arsenal. Og i 2020 så vant Tottenham Premier League foran City og Chelsea. Og så går det egentlig ganske sånn, Liverpool foran City og Arsenal, Chelsea foran Liverpool og City, Liverpool vinner igjen, Chelsea vinner igjen, City vinner igjen, Chelsea vinner igjen, og Tottenham vinner igjen. Og på de 10 årene da, så har ikke United vunnet, og så har heller ikke Arsenal vunnet Premier League. I tillegg så har jo faktisk ingen av de mindre, kanskje store lagene, har kommet opp på en andreplass eller tredjeplass. Vi ser at det kun er topp 6 lagene som er rundt og lurer på topp 3 de 10 siste årene. Men så denne sesongen, vi kan gå og se her også. Så langt, jeg har ikke simulert til slutten av 2029, på grunn av... Da ville det ikke vært sånn 10 år fremtid, da er det jo 10 år og et par måneder, liksom. Så for øyeblikket så er Liverpool foran United, Tottenham, City, Chelsea, Southampton og Arsenal. Da ser vi at Tottenham har tatt 2 ligagull, Liverpool har vunnet 3 ganger, Chelsea har vunnet 3 ganger, City har vunnet 2 ganger. Og dere ser kanskje også her nede at Mukendi og Nutt og sånne folk har... flest mål, og det er altså spillere som Football Manager selv har generert sånn at spillet kan kunne gå videre i uendelig, egentlig, da. Selv om Mbappe faktisk fortsatt er god, da. Han er, hvor gammel er han? Mbappe er 30 år her, så det sier jo litt om hvor lenge vi har simulert. Så går vi til spansk første divisjon. Den sesongen som er nå, vinner Barcelona foran Atletico Madrid og Real. Året etter det vinner Atletico foran Barcelona og Real Madrid. Og så er det egentlig Barca og Real som vinner hele veien. Selv om faktisk Real Sociedad, altså Real San Sebastian, har klart å komme seg på andreplass i 2024. Pluss Valencia på tredjeplass i 2027. Så La Liga, ikke så overraskende, ganske som vi egentlig hadde forventet det, kanskje. Denne sesongen, ganske likt Barca foran Real Atletico, og Sociedad på fjerdeplassen. Den er jo ganske grei. Serie A, hvem... har vunnet der. Der har vi altså helse, ja. Så Juventus fortsetter dominansen frem til 2020. Der Napoli vinner back-to-back. Før Juventus vinner igjen, så vinner AC Milan endelig etter 13 år uten ligagål. Så vinner Inter 2 på rad. Og det er faktisk lenge etter de vant sitt siste. Før Juventus igjen da vinner 2 år på rad. Så det er veldig mye dominert av de som allerede er... ja... etablerte som storlag da. I Bundesliga har vi noen overraskelser her. Nei, det har vi absolutt ikke. For her har Bayern München vunnet hvert år. Bayern har vunnet 10 år på rad. Altså, de har faktisk vunnet snart. De har vunnet 15 sesonger på rad. Ja, de har vunnet i Bundesliga. Bayern er helt suverene. De har vunnet foran Bayer Leverkusen. Hoffenheim vant det. Eller kom på andreplass et år. Dortmund har vært på tredjeplass flere ganger de var på andreplass, faktisk. Alt i alt så er det ganske greit. Men jeg vet ikke om Bayern kommer til å ha så stor dominans fremover. Men derfor må vi vente og se på det. Så går vi til Ligue 1. Det er vel siste liga vi sjekker. Vi sjekker kun de 5 store pluss tippeligaen, selvfølgelig. Her er PSG jo vunnet hvert år. Foran, basically foran Monaco hver gang. Lyon hadde 1 år, og Marseille hadde 1 år. Bordeaux hadde 2 år på 3.plass. Så det er jo bra. Men som dere ser, PSG er fortsatt helt suverene. Eliteserien er da... I 2019 vant Molde foran Rosenborg og Brann. Så vant Brann 2 år på rad foran Rosenborg og Molde. Ja, foran Rosenborg og Molde, faktisk. I 2022 vant Rosenborg igjen foran Brann og Strømsgodset. Endelig opp igjen. Rosenborg, Molde, Vålerenga.
Og så vinner Brann 2-opera, og så Rosenborg 3-opera. Så det er fortsatt de store lagene som er der. Brann, Molde, Rosenborg. Pluss Strømsgodset og Tromsø. Odd har vært litt oppe og snust på Vålerenga. Det var litt oppe og snust på pallplassene, men vi kan for eksempel se hvem som er nede i championship, og de som er oppe nå. Der har Wolves rykket ned, Fulham rykket ned, Everton rykket ned etter så mange oppe, Watford rykket ned, Huddersfield rykket ned, Palace rykket ned, Shrewsbury er oppe. Vi må se om noen rykket ned enda lenger. Det ser ikke ut som noen har hatt noen sånn skikkelig smeller. Men hvis vi går opp igjen og ser Premier League, for det sjekker faktisk ikke. Der har vi Nottingham Forest oppe, Leeds oppe. Unom det så er det jo lag som har vært oppe for ikke så lenge siden. Aston Villa, West Brom, Middlesbrough-teamet. Hvis vi da søker på Europamesterskapet, i 2020 så vant England foran Italia. I 2024 så vant England igjen foran Spania. Og i 2028 så slo Tyskland England i finalen. Så England var altså i tre finaler på rad i EM, og de vant to av tre. Hvis vi går på VM, så ser vi tidligere vinnere. Frankrike slo Kroatia, og Belgia, det var jo den som ja, var i Østnorge sommer. I 2022 var Portugal foran Argentina og Italia. Og i 2026 vant Danmark foran England og Spania. Så altså, Danmark vinner VM i 2026, ifølge Football Manager. Jeg er ikke helt med å tro på det, men det hadde vært helt vilt i så fall. Foran England. England har faktisk vært i våre gode. Vunnet to EM, pluss en finale i EM. Og så en finale i VM. Men de tappte altså mot Danmark i 2026. Eurocupen, den har tidligere blitt vunnet av Real Betis vant foran Leipzig. Så vant United foran Tottenham. Shakhtar vant, United vant, Bayern vant, United vant, Valencia, Milan, Sporting og United. United har altså vunnet Europa-ligaen 4 ganger på 10 år. Så det virker jo faktisk ikke som det er helt bra ting, for da betyr det jo egentlig at vi ikke har vært med så mye i Champions League, kanskje. Eller bare ble slått ut tidlig. Hvis vi går på Champions League og tidligere vinnere, så vinner altså Liverpool Champions League i år. Året etterpå, året etter det. Så er det en pause der Atletico Madrid vinner. Og så vinner Liverpool Champions League 3 år til. Så altså dere Liverpool-supportere har virkelig noe å se frem til hvis dette stemmer. Liverpool har vunnet 6 Champions League på 10 år. Det er jo total dominans av de. I tillegg så er det jo at da, som jeg sa, Atletico vunnet, Bayern har vunnet, Chelsea og City vant endelig sitt etterlagte Champions League-gull. Hvis vi går på gullstøvelen, som sikkert er da det siste vi kan sjekke til nå. Hvem ble toppskåret VM for eksempel? Harry Kane 2018, ja det var greit, den var på ekte. Chiro Immobile ble toppskåret i 2022 i VM. Marco Asensio ble toppskåret i 2026. Hvis vi da går på gullballen i verden, så ser vi hvem som vunnet de 10 siste årene. Oi, dæven, ok. Så i 2019, altså det blir jo faktisk i år da, så vinner Messi. Han spilte 74 kamper, 45 mål og 23 assist. Han vinner foran Ronaldo og foran Harry Kane, som faktisk har skåret ant mest mål. Ronaldo skåret 1 mer. I 2020 vinner Griezmann foran Neymar og fortsatt Ronaldo, som var 35 år gammel. I 2021 vinner Mbappe foran Salah og Lewandowski. Lewandowski som spiller på Real Madrid her. Kylian Mbappe vinner igjen foran Lewandowski og Kane. Lewandowski 34 år. Og på andre plass. Så vinner Pietro Pellegrini. Han er født i 2001 og spiller for Tottenham nå. Og han er 27 år på spillet. Pietro Pellegrini vinner foran Mbappe igjen. Og Neymar. Mbappe spiller faktisk på City i 2021 også. Så igjen, Mbappe vinner foran Pellegrini og Neymar. Mbappe foran Harry Kane, som er 32 år gammel. Og Willem Goebbels, som er født i 2001 han også. Så nå leiner han begynner virkelig å ta tag her. Mbappe er jo fortsatt 98 år da, og han er jo helt suveren. Og 2026 er Mbappe foran Kane og Pellegrini. Kane med veldig mange pallplasser her, faktisk. Igjen, Kane. Men Goebbels, nei, Pellegrini vinner foran Mbappe. Og her så kommer det opp en som faktisk ikke er ekte. Og det er den første da, og det er Daniel Krempicci eller noe sånt. Som spiller på Bayern. 22 år gammel, 38 mål. Nei, 38 kamper, 28 mål. Men Mbappe er fortsatt suveren. Han begynner vel å ta igjen. Han har tatt igjen Ronaldo Messi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Han er på like mange som... Der er han ikke. Eller er begge 5, et eller annet sånt. Enten har han tatt over de, eller så er han på like mange. Jeg tror han er kanskje gått forbi de. Vi kan søke på noen managerer bare for å avslutte dette her. Mourinho er manager for ingen. Solskjær er manager for Watford som spiller i Championship. Jeg kan sjekke manageren til Liverpool for eksempel. Bare for dere, jeg regner med, det er en del folk som heier på Liverpool. Der er Pep Guardiola, manager for Liverpool. For City, så er Diego Simeone manager. For Manchester United, så er Marco Silva, han som er trener for
Everton den dag I dag. Tottenham, hvem de? De har vært ganske gode. De har vunnet Premier League et par ganger. De har Jørgen Klopp, det kan jo si vel kanskje selv. Han gjør det bra. Hvem andre? Chelsea kan jeg ikke søge på. Arsenal kan jeg søge på. Allegri I Chelsea. Arsenal, hvem der? Kike Setien, han virker ukjent for meg. Milepæler. Han var manager for Spania her før. Han altså var manager for Lugo Las Palmas på ekte. Men ja, det var egentlig det. Hvis dere har noe mer dere vil se på fra dette året, så skriv det når videoen kommer ut, for jeg kommer til å begynne å simulere på denne her. For å komme videre til for eksempel fotball om 10 år igjen, altså for å komme til 2039, det hadde gått 20 år siden sist. Og til slutt ender opp kanskje 50 år ifra den dag I dag. Hvis dere liker videoen, trykk thumbs up. Jeg har vært Strikeback, og ha det bra.